Ja, hjertelig velkommen hit til Studio 1. Og her vi klare til å sette i gang med samtalen vår da, med den første gjesten. Og det altså Arne Eide, som også hadde åpningsordene her i kveld. Hjertelig velkommen, Arne Eide. Takk for det. Ja, og det hyggelig å ha deg her i kveld, og du har vært innom her. Ja, det jo ikke så lenge siden, men det var jo sånn at du har jo altså jobbet da et langt liv som journalist. Og du var også med her på sin når Visjon Norge hadde nyhetssendinger. Ja, det hadde. Da jobbet sammen med Fedden først og Sten Klevås Olsen, og vi hadde mange nyhetssendinger. Da. Og vi var ute og intervjuet og Stortinget og politikere og litt av hvert den gangen. Da. Ja. Så da var jeg på skjermen ganske ofte også. Mm. Ja. Så hvor lenge var det dere vi holdt på med det? Var det et års tid? Ja, knapt det kanskje. Ja. Ja. Mm. Ja, nei da, men det fungerte jo å si bra. Det er mange som er glad i nyheter, og det er klart at var jo litt andre nyheter da enn det som de store mediene slo opp. Nettopp. Ja. Ja, altså det ble veldig godt mottatt også, at man hadde en, for det er mange som klager på, ikke bare kristne, som klager på, skal vi si, ja, det er upartiske nyheter, det er ikke objektive nyheter, det er ofte subjektive nyheter, så kommer det i pressen vår i dag, og derfor er det viktig at noen kan gi ut nyheter, med, spesielt om Israel kanskje. Ja, det var det jeg tenkte på. Okay. Hadde dere noe spesiell prioritering, liksom, ting som dere særlig la vekt på i nyhetsformidlingen da? Ja, da la vi vekt på. Først hadde vi Associated Press, som ga oss videobilder fra verden, de største nyhetene verden over. Mm. Og så hadde vi ofte fokus på Israel selvfølgelig, og kristne nyheter fra Norge da. Mm. Så, ja. Ja, så det var sikkert et savn det for en del når det ble borte, men kanskje det kommer tilbake. Ja, så se på det. Ja. Ja, men du har altså da hatt et langt liv som journalist, og du er jo faktisk fortsatt aktiv, selv om du altså har vært pensjonist noen år nå. 11 år som pensjonist, ja. Jeg var førtidspensjonist, var 62. Og siden da startet eget ansvarlig selskap, frilansselskap. Mm-hmm. Og tar jeg skriver nyheter for forskjellige, men mest lokalavisene nå. Jeg fant ut at det eldre du blir, etter mer opptatt blir det nede tingene, lokalene. Eikebladet, Bygdeposten og disse små avisene rundt. Mm. Ja, men du har altså over 50 år bak deg som i din journalistgjerning? Ja. 1. juli 62 var det da, hvor mye ble det da? Da blir det 52 år nå til sommeren. Mm. Ja. Og fortsatt er heldigvis, takk Gud, frisk, kan vi holde på litt. Så da, på å si, det er jo ofte sånn med journalister, det er ikke sånn at de begynner kanskje i noen litt mindre aviser, men så prøver de da å komme inn i de litt større avisene. Var det sånn for deg også? Ja da. Naturlig nok så begynte jeg på Leikanger, for jeg er jo for Gaupen i Sogn, Indre Sogn. Mm-hmm. Og det var naturlig å begynne en avis der inne, og det var Sognsavis, Sogningen, på Leikanger. Mm-hmm. Der jobbet jeg vel 2 år, og så dro jeg til Haugesund og fant min nydelige kone. Ja. Der i Haugesund, og en avis der, og så ble det litt forskjellig, eller ble Østfold. Og, ja, du var i Østfold også. Hva slags avis var det du? Det er Indre Smålands avis, som jeg redigerte den gangen, og håpte å ta over den. Mm-hmm. Men det ble ikke noe av da, og så havnet jeg etter hvert da i Drammestidene. Mm-hmm. Men disse avisene som du har jobbet i, de er fortsatt oppegående, eller? Nei, Haugesunds Dagblad, som vi jobbet i Haugesund, den gikk inn for en del år siden. Ja, vel. Ja. Mm-hmm. Men så var det altså da Drammens Tidene, hvor du jobbet de siste 33 årene, forstod jeg. Ja. Jeg var mest allround journalist, som vi sier da. Du skrev om alt, brandutrykning, alle mulige ting da. Mm. Og så ble det 10 år som leder næringslivsredaksjonen i avisen der da. Og til det så var det 10 år som helsejournalist. Eller medisinsjournalist som egentlig, det var jo ikke helsefolk, men at du skrev bare om helsestoffer da. Mm. Omsorg og helseomsorg. Ja. Det var et sånt viktig og spennende tema. Fordi at det var vel noe som, på å si, som kom mer og mer, og som det jo er veldig, veldig mye av nå vel. Og på slutten da, husker jeg det ble så populært, også i tabloidavisene, for det ga masse lesere, folk var interessert i helse og sykdommer og alt sånt nå. Mm. Og mye dårlig. Veldig dårlig journalistikk, og det innrømmer jo Presseforbundet også, at det er en av de dårligste fagene vi har i norsk presse, det er helse.
Sportsjournalisten er mye flinkere, for eksempel, for å si det sånn. Ja. Og så da ble jeg med å starte noe som heter Faglig forum for helsejournalister. Det var sammen med Bjørn Vestli i Dagens Næringsliv. Og vi startet da denne Faglig forum for helsejournalister. Da var det 40 medlemmer der. Og vi hadde undervisning fra masse professorer og forskjellige sånt nå da. Og det var medlemmer fra TV 2, NRK, den største, ja, 15 største avisen i Norge. Ja, over 40 medlemmer. Mm. Men så han som da stod bak denne med dataopplegget, for vi måtte jo mer og mer på nett, for alle var opptatt. I stedet de underviserne var opptatt, og journalistene var opptatt, og så holdt vi gående på nett. Mm. Og så plutselig så ble det han som kunne nettet da, han var utdannet lege, og han begynte som distriktslege bort i Østfold da, og da ble det lagt på is hele saken. Sier du det, ja. Mm. Ja, så det å jobbe som journalist, det er egentlig ganske, ganske hektisk liv. Det er liksom det inntrykket som jeg har, det er liksom tidsfrister hele tiden, så det blir et spesielt liv. Ja da, det blir mye, mye stress. Og den gangen var det veldig mye fare for, skal vi si, alkoholpress, fordi at alle skulle smøre og alle skulle gi gratis drinker og så videre. Mm. Så journalisten den gangen var veldig mye problem med alkohol også. Ja, men innrømme etterpå. Ja. Men presset, en deadline og alt det der, det var det. Men det ble du vant med. Jeg synes det var spennende hver dag. Mm. Spesielt som helsejournalist, det lekte jeg aller best av alt. Det synes jeg var spennende. Men, yeah. men så fant jeg ut at det ville slutte å drive litt for forskjellet. Mm. Ja. Ja, og ja, du fortalte jo det i åpningsordet her, at du kom til tro da, men det gikk en del år før du kom inn på troens vei. 47 år ble jeg. Ja. Før det skjedde, ja. Mm. ja. Så du måtte liksom da innom, gikk liksom en litt sånn omvei da, var innom forskjellige, på å si, vet med vitenskap, var du opptatt av? Ja, det som skjedde da med meg, for å si det kort det da, det var at jeg ble syk, og kona fikk kreft faktisk, og jeg fikk is i oss, og lå på divanen med konjak og sjakkcomputer og spilte sjakk, Og da stoppet Gud meg opp litt, for ellers var jeg vant at livet var dans på rosa. Det var reiser i utlandet, det var penger, det var karriere, det var masse ting som var mye viktigere. Tennis for eksempel, mange sånne ting. Mm. Ja. Og så stoppet Gud meg opp, da var jeg under kallet. Jeg skjønte ikke med en gang. Jeg trodde kanskje det hadde noe med vitenskapen å gjøre, at de kunne fortelle meg ting, men det gikk ikke. Og så gikk jeg inn i Bibelen. Mm. Og, ja, du begynte å studere Bibelen på egen hånd, var det sånn? Ja. Og jeg, ja, du nevnte ut fra denne her boka du kom inn på, dette med positiv tenkning. Ja. Det var den siste boka jeg hadde før, for jeg fant ikke noe i vitenskapen, hverken biologi eller astronomi eller noe sånt, så jeg måtte gå til det indre menneske sinnet, tanken. Og da skjønte jeg det at det lå mer, og den ga meg mye, den boka. Mm. Men der stod det altså at jeg måtte lese noen ord fra Bibelen i den boka, som skulle være med å befeste troen. Så tenkte jeg at for å få utbytte av den boka, så måtte jeg gjøre det, selv om jeg syntes det var dumt. Mm. Men jeg gjorde det. Men det var ikke noe spesiell kristenbok, sånn sett, den der positive tenkning? Nei, ikke vesentlig. Litt kanskje, muligens amerikanske kristne. Ja. Liksom, ja, litt lett. Ja. Men det var henvisning til en del skriftsteder som du da valgte å gå inn i. Ja. Og etter hvert da, så bare, på forholdskortet, så leste jeg mest i Bibelen, ettertavlen og alt sammen, og synes det var så spennende. Mm. Men det var særlig dette ordet hos Jesaja 43, som slo ned i deg. Jeg har utvalgt deg, Arne, du er min. For jeg hadde problemer med troen. Jeg visste at troen var essensielt, det var viktig. Mm. Jeg måtte tro. Ja. Og strevde med troen da. Mm. Og når jeg kom på nullnivået, for å si det sånn da, og jeg hadde ikke noe mer å prestere, da skjedde det. Og det har jeg oppdaget i min jobb med rusmisbrukere senere også. En narkoman for eksempel, når han er på nullnivået, ikke har noe omsorg rundt seg helt ferdig. Da har han større sjanse for å reise seg. Akkurat. Og sånn tror jeg også masse vi kristne også. Hvis vi kom på, eller menneskene, da vi kom på nullnivået, da kan Gud tale. Mm. Ja, og dere kjempet da med sykdom, nevnte du. Ja. Og så du sukket vel på en måte da til en høyere makt om en løsning. Ja, etter mer som jeg leste i Bibelen, etter mer trodde jeg at det var større prosentsjanse for at Gud skapte verden jeg er til, enn det jeg trodde først, at det kanskje var 50%, som mange tror i dag. Ja. Og da ble det 60% og 70% og så videre, så til slutten så, jo, dette er sant. Mm. Og hvorfor skal
1,5 milliarder mennesker på jorden tror dette. Det er ikke tullinger alle sammen, tenkte jeg. Så da, ja. Så da, det var egentlig et møte med Guds kjærlighet du fikk der, altså dette ordet som også taler om det at du er verdifull. Frykt ikke du er verdifull, ja. Det var sterkt også. Ja. Men utlysesordene, det var det at du er min. Akkurat. Så det ble personlig. Ja. Og ikke alltid, jeg trodde det gjaldt av med alle andre, for jeg er jo ikke god nok. Jeg levde et drittliv. Og, ja, alle, ja. Det, så står mange mennesker der, jeg er ikke god nok. Jeg må forbedre meg, sier man. Ja. Det er jo lett det mennesker tenker, at en selv på en eller annen måte må gjøre seg fortjent til at Gud skal ta imot en. Nettopp. Så, men det er jo mer å falle sammen enn å ta seg sammen. Akkurat. Og det er det som skjedde med at det falt sammen på nullnivå. Ja. Ja, og da så leste du Bibelen, og dette med bønn ble mer og mer naturlig for deg da. Ja. Og så søkte du etter hvert også et fellesskap med andre kristne da. Ja, og så ba jeg også selvfølgelig om at kona skulle bli frisk. Og så tenkte jeg at det var dumt at hun skulle bli syk når jeg hadde tatt mot Jesus. For da hadde jeg tatt mot Jesus. Jeg trodde en gang at jeg kanskje skulle si sånne halleluja-rop med masse hender i været og sånne ting. Det hadde jeg forestilt meg. Atmosfæren var viktig. Ja. At jeg ikke kunne si hjemme på stua mi alene. Mm. Sånne forestillinger for mennesker mange ganger. Mm. Men etter hvert så slapp jo den tanken. Ja. Og tok imot der da. Og når legen da ringte, og så fikk jeg så for meg Gud at nei, kona skal bli frisk av brystkreft. Og var så 100% overbevist, jeg til og med planlagt tur etter Sogn, uten å si det til henne, for det var ikke psykologisk riktig. Så, ja, når legen ringte da, så søsteren min, hun er kristen, og Magda da, ringte, så sier ikke han god dag og alt det der, nei, kona er frisk, sa han. For da hadde fått en ny kul i andre lys, og alle trodde at det var spredning da. Ja. Og hun ble frisk. Dette her er 25-26 år siden. Yeah. Og jeg, med Isjarsen, er kjent også. Det virker innenfor det fysiske også. Der, ja. Så jeg tenkte at det psykiske, soma og syke, de henger sammen. Og det skjedde med meg også, at Gud grep inn der også. Fertens, nå kan jeg kjøre bil, nå kan jeg begynne å gå litt. Ja, nå kan jeg fare, nå kan jeg gå på pol, tenkte jeg da. Fordi at jeg hadde hatt problemer med alkohol. Akkurat, altså. Ja. Selv om jeg ikke vet om jeg var alkoholiker, men, men da jeg ringte søster akkurat. I kveld jeg møtte på menighetshuset i Hokksund, gamle Hokksund, og hun hadde mistanke. Ja, jeg hadde sagt noe, for jeg hadde lest Bibelen i hemmelighet, for jeg syntes det var flaut. Når jeg ringte på døren, så gjemte jeg Bibelen i dyna. Men så nei, jeg fant det naturlig da. Ja, så ble det med der, og fikk bekjenne det også. Bekjenne at jeg trodde. Og dreit opp i hva alle de andre sa, for da var menneskefrykten var totalt borte. For det var litt så godt. Det med menneskefrykt, det er så viktig i dag. Ja. Vi er så opptatt av andre mennesker, hva de sier om oss, hvordan vi oppfører oss, fasade, alt det der. Ja. Så ja, du nevnte du har en søster som var en troende, og jeg tenker vel at det kanskje det har vært noen kristne i familien, og det har vært folk som har bedt for deg når du absolutt da kom til tro. Ja, veldig mange. Ja. Spesielt på morssiden, det var veldig mange kristne, og de fleste ble jo lærere eller prester da, ja, i slekta der, og moren min trodde det skulle bli det, eller ble journalist, nei, det var ikke noe særlig sånn. Og far, han var delvis emissær i Vestlandsk Indremisjon, en halvbror var emissær. Kanskje de folk trodde at det skulle også bli det etter hvert, men så fant jeg at nei, Gud, jeg kan bruke andre enn de andre nådegaver enn å bli predikant. Ja. Så det ble ikke predikant av det, jeg visste sånn også, ikke ble predikant. Men, ja. Ja. Ja, men jeg sitter her og snakker da med Arne Eide, som har et langt liv som journalist bak seg, som har levd et spennende liv. Og som først altså da, i 47 års alder, kom til tro. Og ja, kanskje jeg skal spørre om, vi var inne på dette her, Arne, om det var noen i familien som ba for deg. Det er jo sånn, vi har jo denne spesielle bønneaksjonen med bønnebarn nå da, hvor seerne har blitt utfordret til å sende inn navn på de som står på deres bønneliste. Så da, da stod du nok på noen bønnelister du også, forstår jeg. Ja, absolutt. Veldig mange, både i min familie og venner av min familie, som jeg vet om helt konkret da. Og i ettertid, når jeg ble kristen, da så jeg at det var mye av bakgrunnen, kanskje, at det kom opp hos meg da. Og dette her med en mor som ber, spesielt far også, og det er det. Glem ikke det, tror jeg. Det ligger der hos mange mennesker i dag. Ja. Så de bønnene har ikke vært forgjeves for de som da er ute. Forbønn for
familien sin, det er viktig. Ja. Mm. Ja, og det er klart jeg tenker på journalistlivet, journalistredaksjon og sånn. Klart at det er vel en del kristne der også, men på en måte en litt tøff arbeidsplass, vil jeg tro. Veldig hektisk og sånn. Men ja, går det an å si noe om hvordan virker det inn på journalistikken din, at du på en måte fikk et trosfundament? Da har jeg lyst til å fortelle det som skjedde første gangen jeg kom til Drammens Tidende. Etter at jeg var blitt kristen og ville gjerne bekjenne det da. For da var jeg så ivrig. Jeg husker en banksjef i Buskerudbanken den gangen. Jeg hadde nettopp kjøpt Bibel, en ny Bibel da, i bok og medier der. Og han hadde en viktig avtale. Nei, sa du, må jo forstå at dette er riktig. Så du får ikke gå denne, holdt den igjen, så å si. Pekt på Bibelen og sånn. Ble så ivrig, vet du. Nå måtte jeg. Men på jobben da, så var det først, jeg snakket med rettøren først. Etterpå og fortalte dette her. Og så tenkte jeg at det blir sikkert mye fleiping, for det er jo det som er vanlig litt sånn, ja, prat. Men han sa, jeg respekterer deg, Arne, sa han, og nå etter du ble kristen har du gjort enda bedre jobb enn du gjorde før, sa han. Akkurat. For da kan det hende at det er mye bakgrus noen ganger og sånne ting. Ja, men så flott. Nei, for at det er viktig det å bekjenne det også, når en først har valgt å tro. Ja. Ja. Det var sånn, Arne, at ja, du hadde egentlig tenkt å ha med deg en mann her i kveld, nemlig Karl Olav Kallekleiv fra Voss. Ja. Og han var jo med her for noen måneder siden. Du og han var her, men han sitter altså i rullestol. Hei, Karl Olav. Ja, ja. Jeg får si hei til deg, jeg også, Karl Olav. Ja, og vi skulle gjerne sett at du var med her, men det blir en anledning en gang senere. Ja, så hvordan går det med Karl Olav? Du jobber, er du støttekontakt, var det sånn? Ja, eller? Jeg har fått til og med betalt av kommunen for å være støttekontakt. Ikke mye riktig nok, men så har jeg vært en stund nå da, og det har vært veldig givende, vil jeg si. Det er ikke alltid de store tingene som er kanskje det viktigste i verden, å få et godt navn og så videre, karriere, hverken kristne, ikke kristne sammenhenger. Men sånne små ting, det har jeg, i min erfaring i hvert fall, gitt minst like mye. Og han nå sender ut sms-meldinger, han er veldig flink med data, og han sender ut sms-meldinger hver måned med et andagsord hver dag til sine bekjentskaper igjen. Ja vel. Så det er sånn det skal gå, sant? Det skal rulle når nye mennesker kommer til, og palmesøndag så skal han gifte seg, ja. Ja, det har han tenkt på, så han er blitt forlovet forresten. Er han det, ja? Ja. Ja. En annen, ja. Så flott. Og så skal han døpes i Senterkirken Eiker. Ja. Så han skulle vært med her i kveld, men han dessverre så var ikke han i form i kveld. Nei. Ja, nei, men det er jo også et flott skritt at han vil gå i dåpens grav. Ja. Ja, så for hvordan var det han kom til tro, eller i alle fall dette med Visjon Norge har vært viktig for han? Ja, det var det startet, kan vi si, ja. For da han var selvfølgelig fortvilet, sykdommer og plager og lidelser, og ringte hit og ba om forbønn, som mange gjør. Og han ble nevnt spesielt da, om at han var bare vel 40 år og satt i rullestol med mange lidelser, MS og depresjoner og forskjellige lidelser. Og at han ble nevnt spesielt at han måtte være på et gamle hjem, bare 40 år gammel. Dette synes han var så sterkt. Det ga mer smak til å gå videre. Og etter hvert så bekjente han seg. Akkurat. Som kristen da. Ja. Ja. Ja, så det er kjempeflott. Så han lever aktivt med Herren i dag. Ja, ja. Ja, ja. Ja, det er jo sånn at du har på å si sommerfarve, så du har vært på litt sydligere breddegrader nå. Ja, jeg sa det til det du synes det var fint nå. Jeg har kontakt med kona meg, jeg har hatt flyktningekontakter. Jeg var første flyktningekontaktene, guidene i Øvreika, og vi har hatt med det nå i 12-15 år. Og nå har vi ganske mange etter hvert
planen var at vi skulle bare ha de i startfasen, men blitt venner med de, enten de muslimer eller de kristne fra Afrika eller hvor som helst. Og så sa hun til meg, du er nesten lik oss du nå, sa de fra Afrika. Ja, for du og kona har vært på Kanarieøyene. Kona var ikke med, for hun ville gjøre hjemme. Hun er speiderleder og hadde masse oppgaver, og ikke så veldig interessert. Men jeg er veldig interessert i sol og sommer. Ja. Så jeg dro sammen med søstra mi, hun kristne som er nødt til Drammen, og pluss en nevø som er flymekaniker på det flyselskapet vi reiste med. Så dro vi da til Kanarieøyene og hadde fint å sykle mye rundt opp i fjellene der og litt forskjellig. Og, men det er litt en historie, bare litt kort historie. Ja, du opplevde noe spesielt der. Ja, det var han flymekaniker nevøen da, så oppdaget denne mannen. Så fortalte om han. Så kom den nasjonalistiske, skal vi si, fiberen i meg da. Ja, det var en uteligger, var det det? Ja. Ja. Og han syntes det var så rart. Han sa det på samme plass, den eneste enten uansett om morgenen eller ettermiddag, så satt han på den benken. Mm. Og så tenkte jeg for å sjekke. Mm. Og så gikk jeg opp til han en dag og begynte å prøve å høre, visste ikke om han kunne språk som jeg kunne. Spansk kan ikke jeg. Mm. Men så visste jeg at han er tysk. Han, han var gruvarbeider i Tyskland. Mm. Og så begynte vi å prate litt, og han var veldig glad for at noen ville prate med han i hele tatt, tror jeg. Og han var ikke en vanlig uteligger. Mm. Han var, hadde ikke alkohol eller noen sånne rusproblemer. Og han trodde på Jesus, på Gud. Ja vel. Ja. Og det ga jo en litt sånn interesse da, og så vi pratet mye da. Og så viste seg det at maten hans, det var kun noen få kornslag. 3-4 kornslag, jeg vet ikke om noen, og noen frø som han ga fuglene, han hadde sånne småfugler rundt seg, som han delte litt av maten sin da, med småfuglene. Mm. Og alt dette her gjorde inntrykk på meg, og rundt eller, den benken var jo sånn skinnteppe, og den andre masse sånn varmeteppe, da. Han lå jo der hele natta og satt der oppe på den benken om dagen. Han var ikke utenfor den benken, det har skjedd lange tider. Ja. Det var helt spesielt. Jeg tenkte, her er så masse i syden som bolter seg i velstand og, mange... Femstjernes hotell og all inclusive og det hele. Akkurat. Så sitter han, og så, ikke nok med det, og så sier han at jeg er lykkelig, sier han. Jeg liker dette her, sier han. Ja, vel. Ja, vinker til folkene på vei, roper hei til dem når de går forbi noen, og så videre. Og, og så var det en dag da, fortalte de at nå ble han 65 år, sist fredag. Mm. Da fikk jeg en tanke om at jeg skulle gå inn til den danske bager og kjøpe en bursdagskake. Og dro opp til ham. Du skulle ha sett den lykken en sånn kake og en oppmerksomhet også, ikke, da, gjorde at jeg ble helt rørt. Jeg begynte å kjenne det sånn. Ja, og sa han, dette er bedre enn en million, sier han da. Ja. Og, så det var en helt spesiell opplevelse at et menneske, de, i velstandstiden med masse forbruk, at han kunne sitte der og være lykkelig i sin lille enkle, vil du tro, på Gud. Men han tigget ikke, var det? Nei, ikke i det hele tatt. Og maten den, han gikk aldri i butikken, han kun satt der dag etter dag etter dag. Så det må jo være at politiet selv, som også i Norge andre steder, kaster disse tiggerne og disse uteliggende av gårde når det er skum, som ikke vi i vårt velstandssamfunn orker. Men der kjøpte de mat til han, noen kornblandinger, hver uke omtrent. Mm. Og kom til å ga han det. Ja, vel. Så det var helt fantastisk. Ja, det var en fin opplevelse. Ja. Ja, men du har vært engasjert i, du har jobbet hardt som journalist, men du har også engasjert deg i frivillig arbeid. Mm. Mm. Og ja, en del år så var du engasjert i fengselsarbeid. Ja. Det var, ble vel 10 år til sammen, noe som heter Prison Fellowship International. Kan jeg bare kort fortelle hva den startet, den organisasjonen? Den er litt viktig, den organisasjonen, for den gir veldig mye kristne. Vi prøvde i Norge også å få kristne avdelingen inn i fengselet i Norge, men det lyktes ikke vi helt med. Men i hvert fall så var det startet av førsterådgiveren til Nixon i Watergate-skandalen. Mm-hmm. Og han fikk straff, mens Nixon selv han var immun. Så Jack Carlson, han satt inne i 9 måneder. Og når han ble kristen i fengselet, han er en av Amerikas fremste advokater, ble kristen i fengselet. Mm. Og så sier Gud til han, du skal ikke glemme de gamle kameratene dine i fengselet. Og så snart han kom ut, så startet han organisasjonen. Jaha. Og det gikk veldig fort opp, fordi at han har masse kontakter og ja, i det hele tatt. Og i dag er det 115 land som er med på den organisasjonen, også Norge.
Ja, og personlig da, så ble jeg sikkert med i styret der i mange år, og da foreslo jeg da, at vi skulle med alfakurs der oppe på Ringerike. Ja. Ja, vel. Og det ble godtatt til direktøren også, for det var kurs, så det var greit, liksom. Mm. Og da hadde vi 11 sånne kurs da. Og blant de fangene, jeg må bare kort fortelle det, at det er en dag så kom han som Dagbladet skrev var Norges største eller farligste kriminelle narkohandler fra gamle Jugoslavia. Jaha. Han heter Prins. Mm. Han er reist ut nå, så vi kan godt si det er kjent overalt også. Og da ble jeg forskrekket, for jeg har sett bilder av han i Dagbladet. Kom han inn og satte seg og ble med på kurset. Og så gikk jeg bort denne pausen med bløtkake og greier, og histe på han og snakket med han, en skikkelig tøffing og sånn da. Og så sa, hva synes du om dette? Så, det er vel ikke noe, du er vel muslim, så, og sånn. Mm. Du sa han, jeg synes det at det er så fint i Norge når noen sier at det er religiøs eller kristen da. Mm. Religiøs, hva han sa vel, sånn. Ja. Og fordi at jeg trodde Norge var et kristent land, og ingen vil snakke om kristendom i et kristent land, ja, sa han som muslim. Ja, så han satte pris på det. Ja, nei, men det var en viktig påminnelse, det. Ja.